Oi, en dive. Nå blir det en dive bot her. Ja, den blir cancelled. Ja, her bak da. Å, Lame går rett ned til Magnus igjen, og Buffon er kommet frem. Oi, så ser vi en. Åh! Eller jeg vil cancele Q til Baker. Akkurat den om flinker. Folk bruker flashen sin, men Milfolis er på andre siden av Baker. Da er det bare rett ned med ulten, og da Krek må kanskje passe seg. Milfolis har derimot ikke ult. Bruker Ragnarok. Kan du få dette killet da? Da Krek gjør også det, men går ned til. Oi, altså det er flash på Da Krek. Han er død. Så blir også Karma hit en binding. Det er en dobbelt Krek, jeg hopper Ragnarok. Fertiksen vidt, men Sunderlid plukker Cool Crab, og da Krek må flashe ut av den fighten her, den vinner ikke CG. Buffen og resten av CG må retreater ned River. Bare ikke målet hele River, og Buffen kommer til å gå ned. Har egg, men det skal ikke være nok. Det er ikke alt for langt da. Air. Oi, vi kjemper ned. Har du ikke Ragnarok da, da Krek? Oi. Brukte den i siste skudd, var ikke det veldig? Han ikke brukte. Han har veldig mye å håpe, og da kommer det flash fra Magnus. Flash faktisk inn i teamet der, men det er bare for å plukke med seg buffen. Ja, oi, alt er glad er død. Men de fire andre bare line pusher. Og Flegger blir hittet en binding. Krek veldig langt inne i hele Air. Mill plukker han med seg. Og en stor shockwave av Buffen. Og da Krek kan fortsette å dive ned Alphakland. Er det nok da? Ja! Hvilken kill til da, Krek? Ja, både Cool Crab. Oppland bare ignorerer den fighten som er i. Å, da Krek blir hittet her. Krek er rett inn og rett ut. Og Buffen plukker Alphakland. Cool Crab plukker sønt litt. Fighten her er nok segelse. Ja, redde feltet går i egg, og har vi vel nok ned en drage rett inn i Baron? Kommer bare til å chase ned Melby, så han har ikke noe sted å løpe med. Men er ikke det, det er jo fullt klar over. Åh, Lame veldig low går ned, Alpha Cloud. Tenker å plukke Baron mens Lame dør. Oi, får en dark binding på Google. Får teleport seg ned med Redd og Felgen, så han er der. Flaker jo da Krek der, for han tar veldig mye damage. Jeg vet ikke om Alphakland så veldig kan gjøre det særlig med dem. Flaker. Vi har faktisk for i hvert fall assistansen fra Flaker. Teleport og plukker med seg to. Og Flaker hopper inn og ulter. Ulter på Ola. Får litt sånn shockwave. Kommer ikke til Redd og Felgen. Den engage fra Alphakland. Og Milfolis løper ned buffen, treffer igjen en binding sønt litt, men Milfolis går ned. Da Krek. Alt for mye shield og heal på buffen der. For en shockwave av buffen, og det skal være det som kanskje vinner CG-gamet. Oi,